Hei, jeg er Bjørn Inge Johansen, og stiller til valg for alliansen i flere fylker. I denne videoen så har jeg tenkt å snakke litt om hvordan forsvarspolitikk alliansen har tenkt å stemme for, hvis dere gir oss tillit til Løvebakken. Jeg mener at ett års førstegangstjeneste, det er litt for mye å be om for de norske borgerne. Så vi ønsker å redusere førstegangstjeneste til 4 måneder. Grunnen til at vi ønsker det, det er at vi ønsker at folk skal gå gjennom de vesentlige tingene i forsvaret som forsvaret har bruk for, og som befolkningen har bruk for. Det være seg førstehjelp, det være seg skogbrandbehandling, det være seg flombehandling, det være seg ABC imot atom, altså imot bomber og gass og sånne ting, basic våpenlære. Det en 4 måneders førstegangstjeneste. Det vil også føre til at vi får tilbake det her visekorporal vingsoldat-titlen, for det kan da brukes i rekrutskolen, mens korporaler får da verneplikt i rekrutskolen, fordi det vil kreve at vi får mange skoler. Det vil også gjøre det mulig for forsvaret å plukke ut folk fra hele befolkningen når de skal velge seg ut hvem som skal få videre engasjement i forsvaret. Etter 4 måneder, en måned med hver våpengren gjerne, og den opplæring som ligger i de våpengrenene, etter de 4 månedene med personlig utvikling i forsvaret, så kan da forsvaret velge hvem de vil ha med seg videre, uavhengig av allmennfagskarakter. Vi synes ikke det at allmennfagskarakter gir grunnlag for de beste soldatene i Norge alene. Det er greit at allmennfag kan være med og gjøre noe, men en rørlegger kan være en like god soldat som en allmennfagsstudent. Det at man kan jo lese en bok og gjenta den og definere det, det gjør ikke det til en god soldat. Derfor så mener vi at verneplikten, den må reduseres til 4 måneder. Det vil gjøre det lettere for kvinner og menn og av alle mulige kjønn å gjennomføre førstegangstjenester. Det vil gjøre det mye enklere. 4 måneder er en mye mindre beskatning på befolkningen. Og det vil gjøre at folk går inn der, og når de kommer ut derifra, ja, da lærer de seg førstehjelp. Basic førstehjelp, det kan man lære der. Man lærer seg hva man skal gjøre hvis man er utsatt for en katastrofe. Og det vil også gi oss en mye bedre forutsetning for å takle både naturkatastrofer og krigssituasjoner. Fordi sånn som det er i dag, så er det jo bare soldater og bare trente soldater som har muligheten til å vite hva det er som foregår. Men ved at et lite land på 5 millioner mennesker, da trenger vi å få folk inn i verneplikt. Vi trenger at folk har den basic opplæringen i tilfelle det blir væpnet konflikt her i landet. Og det er ikke noe sikkert at denne FN-fredsforhandlingene som de holder på med nå, at det fører fram. Vi så hva de gjorde med Libya. Tror ikke at Libya ikke tenker å ta hevn på at vi bomba skolene deres, aldersheimene deres, sykehusene deres, drept lederen deres, for å tilfredsstille en sånn FN-styrt verdensorden. Det norske forsvaret skal holde seg hjem, og det skal forsvare landet. Det skal ikke drive politisk krigføring i utlandet. Det skal ikke drive politisk krigføring i Afghanistan og Libya. Dette her er krigsforbrytelser som de slipper unna med fordi de er venner med dommerne i Haag. Men det vi trenger i Norge, det er at hele befolkningen har en god bakgrunn for å takle krisesituasjoner her hjem. Hvis det kommer et gassangrep, er det da rett at bare de få som kommer gjennom nåløyet og får tak i den militæropplæringen skal ha en sjanse til å overleve? Vi i alliansen synes ikke det. Vi vil kjempe for en 4 måneders verneplikt som lærer folk å takle krisesituasjoner, lærer folk å være det beste av seg selv, lærer folk å takle våpensituasjoner, terrorsituasjoner, naturkatastrofer. Det ønsker alliansen å gjøre med førstegangstjenester. Det vil være en vinn-vinn for forsvaret, for da kan de plukke ut folk ut fra militære kvalifikasjoner og ikke teoretiske kvalifikasjoner. Det vil gjøre forsvaret i stand til å ha en operativ tjeneste som forsvarer landet i både krig og fred. La oss bygge en ny fremtid i trygge tradisjoner. Stem alliansen. Husk å dele filmene her, for vi har ikke noen plattform andre plasser. Del filmene her hvis du er enig i vår forsvarspolitikk.
Stem Alliansen, stem Bjørn Inge Johansen for en ny fremtid i trygge tradisjoner.